President, på tampen av denne debatten så finner jeg behov for å si at på vegne av Høyre så inngås denne avtalen i god tro. Det er at vi faktisk har tenkt å oppfylle intensjonen i avtalen og å beholde og basere samarbeidet med og handelen med Storbritannia på de betingelser som ligger i avtalen. Jeg føler behov for at dere har hørt innleggene fra Lundteigen og Adelsten Iversen opp mot innleggene fra Amel og spør om det faktisk er Senterpartiets intensjon, om man faktisk inngår denne avtalen og stemmer for den i god tro. Fordi man har sagt at man mener egentlig at Stortinget skal kunne overprøve alle elementer av avtalen på egen hånd. Man har her sagt at avtalen ikke er god nok. Man har her fra Adelsten Iversen sagt at avtalen egentlig bør reforhandles i høst. Og samtidig skal man stemme for avtalen. Og president, det er slik at når to avtalepartnere avtaler noe, så er det i hvert fall sett fra vårt ståsted intensjonen at man faktisk skal holde det man avtaler. Inntrykket som her skapes for Senterpartiet, at det har man ikke tenkt å gjøre. Man har tenkt å forsøke å forandre dette unilateralt hele veien. Det er inntrykket som etterlates når Adelsten Iversen og Lundteigen taler. Og det kan være greit da, når jeg ser at Lundteigen har tegnet seg til en kort merknad etterpå, å oppklare. Er det slik at Senterpartiet i dag stemmer for en avtale de har tenkt å holde, eller en avtale de har tenkt å ikke holde, eller å endre på egen hånd, hvis de får sjansen til det? Dette, president, opplever jeg ikke som en seriøs tilnærming til dette veldig seriøse spørsmålet. Og en kan, må være klar over at også våre samarbeidspartnere hører på det vi sier angående det når vi skal inngå sånne avtaler. Og det er viktig for meg å understreke, vi inngår denne avtalen i god tro. Ingen har tvunget oss til å gjøre denne avtalen. Vi har frivillig gått inn på det som avtalen inneholder. Vi ønsker å oppnå det som avtalen inneholder. Og hvis denne avtalen er ubalansert på noen måte, så er det på dette. Nemlig at vi får tilgang til et marked på 64 millioner mennesker og kunder på de samme vilkårene som vår avtalepartner får tilgang på et marked på 5. Det er en skikkelig stor fordel for Norge.